Velkommen, kjære lytter, til julespesialen åt Alvdal midt i verden. Jeg heter Morten Økseggen, og skal gjøre mitt ytterste for å fylle denne stunden med både gode fortellinger, artige historier, noen betraktninger og lokal musikk. Jeg skal heldigvis ikke sitte her i studio helt for meg selv, for det ville nok vært ganske kjedelig. Så med meg har jeg kveldens gjest, Arne Dagfinn Øynes. Velkommen, Arne Dagfinn. Jo, takk for det. Det er egentlig du som burde ønske oss velkommen, for at vi sitter her i stua di, hjemme på Øynes. Ja, og da blir vel antagelig jeg beskyldt for å være så frem på at jeg stadig skal få noen til å komme bortatt meg for å komme i medier, men det var nok faktisk du som spurte om du fikk komme en tur. Det var jeg som spurte om å få komme, etter tips vi har fått. Nå ser vi ikke Bellingen akkurat her, men hvis du går på andre siden av huset, så er den rett oppå her. Heter Bellingmo her? Akkurat her heter det Øynes. Og på vestsiden, eller sørvest over her, har vi Ulia, som har gitt navn åt veien, som heter Uliveien. På østsiden, Alva, har du Bellinga. Og Bellingmoen er i, rent geografisk, er moen fra den gamle stasjonstomta og søver forbi Søgård, altså en halvann kilometer, litt videre, som du sier, strekket fra Øymoen og nært strand eller Solvang. Så sier jeg at jeg bor ut med Bellingmoen. Det er sant, far. Fordi at Bellingmoen er på andre siden. Så er vi, så har vi skolekretsen heter Strand. Fordi at den opprinne, den skolen har vært bygd på garn Strand. Men i diskusjonen om å bruke Strand eller Bellingmo, så må jeg innrømme at det er mange steder det heter Strand. Men det er bare en plass som heter Bellingmo, og jeg synes vi kan bruke det navnet der det høver. Nå gjør vi det her opptaket i midten til desember, så julesemningen er kanskje ikke helt et sted. I hvert fall så var det ikke det litt lenger nord i dalen. Her så er det rim på treen, og det er snø på bakken. Inne her er det ikke så mye julepynt enda, men det kommer kanskje. Men før vi dykker ned i jula, så har jeg lyst til at du forteller litt mer om deg selv, Arne Dagfinn. Ja, jeg var litt forundret egentlig, jeg måtte reflektere over når du spurte om, om jeg ville fortelle litt om jul, slik jeg opplevde det før. Jeg nå ble så gammel at jeg hadde gått at jeg ble drevet frem på bordet for å fortelle litt om hvordan det var en gang i tiden. Men på den andre siden, jeg har vel alltid vært sett på som litt gammelaktig. Ola Jonsmann snakket om å være av en gammel ett og er født i gærne enden. Kanskje det kunne sies. Jeg er nok ikke noe urbant menneske. Jeg vokste opp her. Jeg er en av dem som er født i det andre huset her. Og jordmora fortalte at hilden røket, så hun brukte en nål, og da sprutte vattnet i andre veggen. Jeg er født i 47. Det er Kjell Aukrust som i en sammenheng kaller dette området her for et forferdelig uthål. Men det var jo på mange måter en blindtarm, for det var ingen vei sørover, det var bare jernbanen sørover. Veien gikk nordover herifra. Og da hadde vi det slik vi hadde det. Men samtidig, sier en Kjell, så var det dem som kom ifra ut med Bellingmoen, som skulle på steia i helgen og, til helgen og kjøpe seg noe, som hadde en målskinn der rumpa stakk ut under sekklokket. Det skulle omsettes, naturligvis. Jeg vokste opp her. Jeg er den siste som har gått 7 år i Strand skole. Jeg var for meg selv på det årsskiftet, på det året. Og så var det realskole på Alvdal, hvor vi var drillet på det å få eksamen i alle fag. Vi var oppøvd til muntlig fremstilling. Og så var jeg ute i arbeid litt, og så arbeid var det nok å få den gangen. Det var aldri spørsmål om hva for noe papir du hadde på hva du hadde lov til å røre. Og så ble det gymnasiet fra midten av 60-årene. Jeg kom der, så hadde vi en norsk litteratur- og historielærer som hette Trygve Nesse, Fred med hans minne. Han var en fantastisk lærer etter mitt skjønn. Noen sa han var tørr, men han kunne komme til timen og ha en liten
katteflir i munnvika, da hadde den en god historie for å sage litteraturen og servere. Og den som da ville, fikk alltid det han var ute etter. Han tok oss så på alvor at om vi stilte spørsmål han ikke kunne svare på, det skulle forresten nå til, så kunne vi spørre neste dag, for han noterte alle spørsmål han var usikker på, og kunne servere dem oppåt. Han førte opp oss på en måte som jeg, etter hvert som året har gått, har vært stadig mer begeistret for. Så for en ordover, jeg avtjente sivil verneplikt i Alta hos Alma Halse, som hadde bygd barnehjem, og som drev eldreomsorg, diakonal institusjon. Men det var litt av en hensyn for en gutt som kom til Aldal, og hadde vært vant til å holde helg om søndagen. Der måtte vi gå på skift. Jeg hadde da en stue på en gamle hjem jeg skulle være pleiemedhjelper på. Tre gamle kaller som skulle vaskes og kles på hver morgen, og som skulle få blåst opp pipa si og hengt i stativet hver kveld. Så måtte vi lære at det er ting som må gjøres i helgen også. Og så fikk vi da heller ha litt helg den dagen vi hadde fri. Så var det der noen år, jeg var fjøsmester på det som den gangen var Finnmarks største fjøs. Vi hadde bortimot 30 kyr. Det forteller mer om fylket enn om fjøset. Det var interessant, og den gangen var jeg ung og sterk og svingte seg rundt. Jeg var i fjøs i 50 om morgenen og lempe silo. Så kom jeg hjemme, og etter hvert så var mine foreldre gamle, og så var det noe jeg som var bruker her på Øynes. Skulle overta et bygdegartneri. Og det var jo mye arbeid, men den tiden, altså i midten av 70-årene, så var det enda en liv laget, men det gikk ikke mange år før botten råk under bygdegartneriet. Den moderne tid brått innover oss, og i dag er det jo helt annen virksomhet her. Og jeg har vært kårmann. Jeg får lov til å hjelpe til. Og jeg opplever at datter vår er en god sjef å ha med å gjøre. Og så har jeg barnebarn. Ingen barnebarn bor lenger vekk enn på Hanestad. Og der er det ganske morosamt. For det var datteren vår som bor der, hun restet på lærerhøyskolen og ga beskjed om at vi måtte ikke tro at hun kom alt ut på landet. Og hun var mann, de gifte seg da. De slo seg til i Oslo, og hun var lærer på skole der, 2-3 år. Og så tek han over hjemplassen sin på Hanestad. Og så bor de der. Og når de og en jente flyttet hjemme til Hanestad, så økte folketallet i grenda med nesten 10%. Her ut med stranden i Bellingmoen, her er det fortsatt ikke 100 fastboende. Og her lyser det i praktisk talt alle hus, med unntak av ett eller to som Vegvesen og jernbanen har kjøpt ut. Slik er det nå. Jeg vet du er aktiv i politikk nå, men det skal vi komme tilbake til. Ja. Først så skal vi jo diskutere et tema som er i tiden, i og med at det her sendes i jula. Hvordan er det dere feirer jul her på garden i dag? Vi er jo, for å si det slik, jula har vært stadig mer for den nære familien. Det tror jeg det er rundt omkring, og det er det vel her også. Vi veksler stort sett mellom å være hos den ene eller den andre til ungdommene våre og barnebarna i julekvelden. Så har de nå sine skikker. Når vi etablerte vårt egen hjem, det må gå litt tilbake forresten, her i Alvdal var det vanlig å ete lutfisk og lefse i julekvelden. Far min var krellet på mat. Og han sa at han kan alltid ete lutfisk en gang i jul, men han ville ha noe god mat til julkveld. Så her, mens vi vokste opp, så var det ribbe, og så var det karbonader. Og det var tynne, hakkede karbonader, som var sprøstekt gjerne i smoltgryta. Og det var nydelig å knaske på atåt. Men så, når vi skulle etablere oss her da, i huset, jeg var Solveig og ungene, så begynte vi å ovnsteke kveite. Hun er nordfra, og fisk, ja, kjøtt er noe etende, men fisk er noe mat.
Og denne kveita er ikke for ingenting kalt for hellig fisk. Så et vi det når vi er for oss selve til julkvelds, eller når en av dem som liker fisk er med oss. Og så et vi det de vil ha som jeg lager med. Men vi har bestandig kveite en dag i jula. Nei, da vi er ofte sammen julkvelden, og da er jo middag. Og det er gaver under juletreet. Det er juleevangelium. Og så har jeg da videreført den skikken vi begynte ifra vi var så store at vi hadde egne penger. Vi kjøper noen tegneserier til jul. Det gikk jo i vangskutene, vet du, om Knut Berg på eventyr og smørbok og stomperud. Og kanskje ett eller to til. Og jeg har i alle fall en to-tre sånne blad, og naturligvis Knoll og Tott. Naturligvis. Ja, naturligvis. Naturligvis Knoll og Tott. Det er jo fullstendig skjørt, men det hører liksom jula til. Og så har vi... Vi er så heldige at vi får av og til anledning til å lese noen bøker som noen kommer draksene med. Jeg er jo alltid glad i bøker, så glad i bøker at Solvi har spurt når jeg skal begynne å leve ifra med nå til alt det som ligger her. Det er ikke hyller nok og talt. Så det er på en måte en ganske tradisjonell jul? På mange måter er det. Og så går vi naturligvis på juletrefest. Og så er vi i besøk, men jeg ser det er ikke sånn som det var. Jeg skal komme tilbake til det, for jeg forstår det litt senere. Men det er ganske tradisjonelt. Vi kan egentlig ta det med en gang, for at jeg er litt nysgjerrig på hvordan ting har forandret seg fra da du vokste opp med tanke på julfeiring. Nå går vi tilbake til første halvdelen til 50-årene. Jeg har egne erindringer dit. Vi hadde ikke elektrisk kraft enda en dag. Vi var koblet på strømnettet, så vidt jeg husker, i 4 eller 55. Og det var ikke så mye lys, og ingen hadde toalett inne i den tiden. Do var enten bak fjøset, eller i alle fall rundt fjøsnøven, og der var det heller ikke noe lys. Og Kjell Aukel skriver en stand om at det var mange galgut som sprang blåfrøsten på baken innat og fikk av mor til å kneppe på sålene på buksa. Og det var noe slik når det var kaldt. Når det ikke var kaldt, så kunne jeg jo sitte to der på hvert sitt hål og prate sammen om mange løyligne ting. Så jula da, se akkurat hvordan jeg hadde det da. Vi hadde jo gaver naturligvis, ikke så mye som nå. Og mor og far, de sa det åt oss at når vi etter middagen, da skal vi kvile en halvtid med temans. Og da var det jo ingen som var helt enige i det, for da måtte vi egentlig, når alle hadde vært til vaske. Du vet at vi feiret i jul fra midt i november, slik en gjør nå, kanskje enda tidligere. Det var, du sa det innledningsvis, at det var ikke pyntet så mye her. Nei, vi har adventstjernene oppe, og jeg pyntet ikke til jul. Vi vasket hus naturligvis, men vi pyntet ikke til jul før like inn i jula. Og vi ønsker å feire jul i jula. For nå får jeg inntrykk til at man et julemiddag så mange ganger før jul, at en helst vil ha noe skrinnere mat. I høytida. Nei, vi feirer julkvelden stilt og fredelig hjemme. Første dag jul henter det at en får på møte. Eller til kjerka. Og far min, forresten, han fortalte at rundt 1920, da var det en høst som var så mild, at det var bare mildvær og bært til jul. De kjørte åt kjerken juldagen med karjolsan. Men da hadde det frøset på jordnatten, så det singlet i is i pøtene. Så der har det vært mange ting til før og, uten at jeg skal her og nå si så mye om klima. Jo, så avslutter vi egentlig selskapeligheten, juleselskapeligheten, en uke ut i januar. Da var vi på Målstad og feire jul hos faster Goro. Og Reidar Søndar hadde vel jubelsdag på den lete. Da var vi nok så mange samlet der. Men før den tid så var det jo besøkte slektingene på, vi hadde jo slekt på en del nabogaler. Og så hadde vi to til som vi besøkte i julen. Enten i selve jula eller like før. Og jeg må fortelle litt om det. Nede på sentralen, der bodde det, som de fleste huset, to eldre kar. Det var en Gurin og en Jon nede på sentralen. Og jeg husker så vidt mor dere, hun døde vel i 50 år en gang. Hun døde i 56. Og Gurin, han var født i 94,
Så det var jo litt overskumne folk. Der han stilte, Gurin stilte sentralen, og så var han skomaker. Og alle mann var jo dit med skotøy før jul. Og enten da siste runden før jul, eller i jula, så var det rydda bort. Og så var det kaffe å få, og litt kaker. Og så var det disse her, disse selskapslekene. Da satt vi en ring på coverstol, og så hadde de en pute. Og min gamle tante hadde en pute, og når været var fint, så hadde denne siden opp. Og når været var stygt, så hadde denne siden opp. Og det var noe, jeg husker ikke lenger hva det var som var poenget, men du skulle finne ut et eller annet som to i laget hadde bestemt ved levering av puta til neste mann. Og så var det månerund. Da hadde en stav som gikk rundt med to øyne, nese og munn. Månerund. Og hva er det som er koden vi skal knekke der? De var jo til de få som ikke hadde gardsbruk. Men vi delte alltid noe sammen i den tida. Og noen hadde med seg kanskje en sauerulv dit til jul. Noen hadde med kake. Jeg vet at Johanna også brukte å levere, og det var til oss. Og det er marmorkake, en sånn formkake, som hvor halvdelen til degen hadde vært tilsatt farge, så den var brun, og halvdelen var gul. Og så ble det et sånn marmorskikt i den kaka. Det var en kake jeg ikke har fått siden av Johanna for alt kjøtts vei. Slik var det. Så for vi ned på Høyeggen, og da Johanna og Carl og kusina dere, Olga, jeg husker så vidt Amalie, mor dere. Det var da enslige, halvgamle mennesker. Og det var det samme der. Det var et hus med tre rom i lengda. Vi kom inn midt på, og til venstre kom vi inn i de store kjøkene. Det var kjøkken, og det var arbeidsbord da Johanna, for hun sømte. Hun sømte mye, blant annet med mor, men hun levde jo av vår sydame. Og så hadde Carl, broren, han hadde kammers atta på inngangen. Og så bodde kvinnfolka i den tredje bakre stua. Der var jeg aldri inn. Unger hadde ikke noe der å gjøre, tror jeg. Det var bestandig hyggelig. Det var kaker, og det var litt forskjellig, for vi hadde alle spesielle kaker. Noen hadde sånt, og noen hadde en annen. Og praten gikk. Og så husker jeg nøyaktig når Yahtzee kom i bruk i mitt miljø. Det var i jula i 58. For da hadde farmor dødd i nabogården her. Og i gravhølet så kom en Halvor Fabro og gutten hans. Og de hadde med seg Yahtzee-terninger. De bodde da hos oss. Han og far var veldig gode venner, og da lærte vi Yahtzee. Og det ble da et spill som ble brukt i både julen og mye godt resten til året herover. Og vi bruker det i dag også. Men ellers hadde vi altså gått runden i nabolagen. Og så var det juletrefester. Og så var det jul- og nyttårsmøte. Jeg er pinsevenn, så vi hadde våre møter. Så gikk vi i kjerka når de ikke kolliderte. Og så hadde vi møter på salen på Øynes, for det var innredd en liten møtesal. Og det hendte at det kunne være mer enn 50 stykker til sted på et julemøte der. Det var ikke plass til et juletre, og det kom ikke inn julenisse og pinsevenner i den tiden. Jeg tror ikke mye på nissen nå heller, men jeg har sett Huldra, men det er en annen historie. Så der var det en fiskedam der. I et hjørne var det hengt opp et gardin, og bak den gardina var det små poser med godteri. Og der satt da en av de eldre brødrene mine, og så kunne hver enkelt ungene komme med fiskestong og fiske. Og så kom det på litt forskjellig der da. Noen gang var det godt, og noen gang var det bare moro. Slik levde vi i et fellesskap, enten vi nå hørte kjerka til, eller vi var pinsevenner, eller vi ikke var det, så omgikkes vi i helgen og i julen, spesielt i julen. Og det var en samfunnsvev som gjorde at jeg tror vi fikk tatt vare på de fleste som bodde i grenda. Det var da. Og så er det nå. Jeg synes jula har vært på mange måter mer privat
og mer jeg redd for det større ensomhet i dag. Det skal vi kanskje komme tilbake til litt senere. Men du følte ikke at du savnet noen ting i jula når du vokste opp? Vi vil alltid, når vi har nådd en viss alder, jeg sier alltid, i alle fall de fleste av oss, savne noe, en lukt, en smak, et synsinntrykk, en følelse ifra vi vokste opp. Og jeg har en mistanke om at svært mange av oss i noen grad, når vi blir litt ute i årene, søker noen til disse erindringsbilder, disse som nesten ikke har med vår forstand å gjøre, men som har med vår kropp å gjøre, det er noe barnets situasjon. For jula betydde veldig mye. Det var i jula vi fikk nye klær. Vi fikk i stor grad mjuke pakker. Og kanskje visste vi hva som var i pakka, men det å få nye klær, det var ikke noe dagligdags. Å kunne få et nytt klærplagg som var penklær, det er vinteren og kanskje vinteren etterpå, hvis de ikke var for små. Og så ble det da deklassert til hverdagsklær når det ble slet og det ble lappe. For vi gikk på skole med bøttebukser, både i bak og på knom, men det skulle være helt, og det skulle være rent. Det var kravet. Vi brukte klær til det ikke lenger var klær. I dag får vi inntrykk til at klær, det er noe som forsvinner veldig fort. Ja, jeg vil si litt mer om klær. Ja, vær så god. Fordi at det var forskjell på helgeklær og hverdagsklær. Det var kanskje litt tvangstrøye i noen år, men da så du når du gikk i gravferd, da var folk i puss, og det visste du hva var. Når du gikk i bryllup, så var du i alle fall i puss. Når strandingen skulle på butikk, så var han penkledd. Han skulle ikke se ut som steigen som kom til fjøsa rett åt butikken. Det var noe som var sagt en sted. I dag ser du ikke på folk om de er i penklæd, eller de er fritidskledd, som det heter, for vi er liksom fritidskledd hele tiden, så nær som når vi har på oss en uniform, det vil si en oransje jakke med striper på, som skal gi lys og vise hvem du er. Det er litt pussig. Jeg tror ikke det i og for seg betyr så mye, men for mitt erindringsbilde, så var dette med helga, med høgtjen, det var lukt og smak, og det var synsinntrykk. Og du verden hva du lyste til juletreet i grendehuset. Og der var det også litt stas. Jeg synes på mange måter at det har vært litt mindre stas. Men på andre siden er det kanskje ikke fullt så mye slit på de grå dagene. Det er det gode ved dagens samfunn, det er ikke så mye slit, men kanskje er det litt mer ensomhet som vi kanskje kan prate mer om senere. Ja. Syntes du at du manglet noe da du vokste opp? Altså i jula for eksempel? Vi som vokste opp i etterkrigsåret, vi merkte at det ble mer og bedre råd år for år. Jeg har lyst til å si et par ord, og det er ikke sikkert å høre meg her, men likevel. Far min som var født i 1908, han sa åt meg at det gamlingen var opptatt av, sånn, var at det skulle bli nok mat åt både dyr og folk til å holde ut vinteren. Det var det store spørsmålet i gammeltid, sånn. Han hadde ikke opplevd det. Men far hans og bestfar hans, de hadde opplevd nødsåret midt på 1800-tallet, og visste at det var ingen selvfølge at alle hadde mat. Og så sent som i mellomkrigsårene så var det folk her i bygda som slet med å finne en tiøring. Det var knøvert for mange. Men her i grenda her var det slik at de aller fleste hadde en onkel eller en bestfar som hadde en ku eller to. Det var småbruk. Så var det noen som hadde flere husdyr, men det var slik til jul i alle fall og til helgen at man delte noe. Og jeg synes kanskje at vi har blitt mer på en måte ensom, mer at vi har vært mer opptatt av oss selv. Nei, vi hadde det vi trengte, men vi hadde ikke alt som vi i dag innbilder oss at vi har bruk for.
som vi i dag tror at vi ikke kan greie oss uten. Og jeg har av og til lyst til å få lagt telefon skikkelig langt vekk. Det var en gang jeg var uten telefon i 14 dager, og det gikk greit for meg, men det var en del andre som slet med å få tak i meg, skjønner jeg. Altså, det er noe, vi skal prate om det litt senere, det med individualitet og postmodernisme. Så det er jo noen dårlige sider ved jula. Heldigvis er det mange gode. Familien samles og prater sammen. Hva er det med julefeiringen som gjør deg lykkelig? Det er nok noe annet enn gaven og maten. Innunder det hele er et budskap om fred på jord, som er mer viktig å holde frem som en mulighet i dag enn det har vært i lang tid. Og nå hører du på meg at det er noe som rører meg. Når jeg hører om at de på den sørlige del av den arabiske halvøya, der er det kanskje 10 millioner mennesker som ikke vet om de får mat i morgen. Og så vet vi at det dunkes 10 000 tonn av mat hvert år på denne vår jord som er blitt en jord, som vi sier. Da er det noe med det som står på rimet på en ølbolle på den garn far min kom ifra. Og der står det, og det er gammelt skrift, jeg skal sitere praktisk art ordrett. Selv til overflod at nyde, men se nesten lide nød. Det jeg anser for at tyde på at kjærlighet er død. Anno 1800 og noe. Og det er noe der som jeg sliter med. Nei, budskapet om fred på jord, om forsoning mellom mennesker og deres skaper, er for meg det viktigste. Men naturligvis har vi lov til å feire. Og det er viktig, mat er en viktig del av feiring. Mat er en viktig del av fellesskap. Min kusine, Ingvei Molstad, som var i Pakistan i mange år, hun sa at hun kom dit, så fikk jeg virkelig øye opp for hvor mye mat kan bety i fellesskap. For der sa var ingen selvfølge at du fikk god mat hver dag. Vi skal straks endre tema, men først så skal vi ha litt rolig julemusikk. Yeah.
Og nå skal vi endre tema. For jula er ikke bare glede for den enkelte. Heldigvis har de aller fleste i fjellregionen nok ressurser til at de klarer seg. Vi har en grei økonomi, familie i nærheten, gode venner og kanskje til og med en egen familie som står oss nærme. Dessverre så finnes det folk også her i regionen som mangler det mest nødvendige, det aller mest nødvendige. Så jeg ønsker å rette din oppmerksomhet, kjærlytter, mot en hjelpende hånd fjellregionen, som engasjerer seg for å gi folk en verdig jul. På Facebook-siden deres kan du blant annet lese historier som «Det er en enslig far med en gutt på 2 år. De trenger klær i størrelsen 92-98 og leker. De trenger mat, basisvarer som diverse tørrmat og hermetikk. Julemat, te, kaffe og brus. Og litt julegodt. På andre saker står det «Enslig dame i 60-årene ønsker seg matvarer, julegaver, julegodter». Enskild dame, lite nettverk, ønsker seg julegaver og mat. Så er det flere som ønsker seg julegaver, mat og ve. Og det her er altså folk som mangler noe av det mest nødvendige, sånn som nettverk, mat og varme i frågan. Hva tenker du når du hører sånne ting? For det ene så er det et dilemma. At vi har alt. Vi sier vi, det store vi. Men det kan være noe en filosof sa, det er også alt vi har. Altså, det blir noen som ikke er med på vår felles, vår innbilt felles reise inn i velstanden og velvære. Og en hjelpende hånd er veldig viktig. Og jeg skal gå inn på den selv også, og se litt, for da kan vi alle sammen bidra litt slik at de har noe å hjelpe med. Stemmer ikke det? Jo, det stemmer. Og det er viktig, og det er noen. Der vandrer omkring, sier en forfatter, i den strålende stad, en skibbruden flokk som aldri er glad. Men det er ikke den skibbrudende flokken heller nødvendigvis, men det er noen som har vært å sitte natt underveis, eller som har mistet noe. Skal jeg fortelle litt av historien om meg selv? Da yngste datter vår, og dette er offentlig kjent, så det er ikke noe farlig om jeg sier det. Da yngste datter vår for ut av livet, for en del år siden, så var vi heldige midt i det vanskelige, fordi at vi hadde et nettverk. Vi hadde slektinger, vi hadde venner som tors å ta kontakt, som torde å spørre, kan jeg gjøre noe for deg? Det var blant annet en dame som vi for så vidt ikke hadde mye med å gjøre, men vi kjente hverandre og sa, jeg skal lage til mat og tøksa, så jeg har en par dager. For jeg vet at det er en ting i en sånn situasjon. Vi hadde naturligvis en menighet, et kristelig fellesskap. Men det er det nære, det personlige, uavhengig av hvilket ståsted vi har, som er det viktigste. Så kom det en mann bort til meg om våren, et halvt år etter det tragiske skjedde, så viste han sin deltagelse. Han hadde ikke mitt livssyn, men vi hadde drøftet livssyn og drøftet en del utfordringer før. Og så pratet han om, visste medfølelse, det gjør veldig godt. Så sa han, men du har vel mye hjelp i din tro, sa han. Ja, det sa jeg, sa jeg. Men mitt savn er menneskelig. Og der er det veldig viktig at medmennesker bidrar. Jeg kom inn på butikken, og der var det noen som nok hadde lyst til å vise meg oppmerksomhet, men som gjemte seg bak en reol. Ikke fordi at de ikke ville, men jeg tror jeg var usikre, så gikk jeg da og fann vedkommende. Så fikk vi prate. Jeg er til det slaget som gjerne prater. Jeg tror vi skal være litt mer frimodige til å nærme oss hverandre når det er noen som vi vet lir vondt. Og vi behøver ikke si mye. Vi behøver nesten ikke si noe, men vi kan vise frem at vi ser og at vi kjennes ved vedkommende. Og så kan vi gjøre som en hjelpende hånd gjør. Det er faktisk noen hos oss som mangler de nødvendigste ting. Det har vi ikke trodd, men det er faktisk slik. Og la oss bidra til at de får det nødvendigste. Og så er det bestefar at to gutter som er farløse, så blir det så naturlig at vi prøver å være sammen med dem en del. Vi prøver å være
Vi kan aldrig bli far for dem, men vi kan være beste foreldre. Og vi kan være nabolag åt mor dere. Vi kan bidra, og det synes jeg det viktig at vi gjør. Men det ikke noe som bare familie skal gjøre. Det kan være naturlig at flere, for stadig flere som opplever savn, merker at de vennene de hadde på en måte trekker seg unna. Og de skjønner ikke hvorfor. Det kan være usikkerhet, men det kan være andre ting. La oss være merksom på at vi er ikke enestående. Jo, vi er enestående, men vi er ikke enskilde stjerner i himmelrommet. Vi er ikke selvdrevne, selvhjertige individer. Vi er sosiale vesener som er avhengige av å leve i samkvem med andre sosiale vesener. Jeg tror at det er kanskje det viktigste jeg kan si. Ja, så vil noen si at du skal snakke om et evangelium. Ja, det gjør jeg nok. Men det vet folk at jeg tror på. Men det er viktig at vi uansett hva for noe livssyn vi har, vedstår oss vår menneskelighet og vår medmenneskelighet. Jeg synes å se noe i det moderne debattsamfunnet, at vi gjør de andre til noe annet enn oss selv. Se bare den politiske debatten ute i verden. Se på det motsetningsforholdet mellom folkegrupper langt sør for oss, hvor de andre blir mer og mindre avhumanisert. Vi må, jeg tror vi må gjøre en jobb sammen på å vise at vi er et humant samfunn. Et samfunn med noen verdier som er felles. Kan det være så enkelt som at vi setter oss ned og prater med noen som har forskjellig syn på ting? Ja, hvis det er viktig. Jeg og en av fetterne mine har pratet om at vi kunne ha tenkt oss det og prøvd å dratt i gangen. Ja, det bør ikke bli for organisert, men en møteplass hvor vi kan drøfte, og nå snakker vi om menn, drøfte en del ting som menn aldri får snakke om. Kvinner er mye flinkere til å drøfte sammen det som er sosialt eller mentalt vanskelig. Men vi menn, ja, det har hendt meg når jeg har vært riktig erg for noe, at jeg har gått til skogs og spent bort i et trelegg. Men det er likere å lufte ting og ventilere ting, og kanskje få justert tanken din litt. Jeg tror det er noe å hente der, jeg tror det er mye å hente der. Men var det ikke sånn tidligere at menn pratet mer sammen? Er ikke det et litt sånn moderne fenomen at mannfolka skal være den tause? Vi diskuterer kanskje andre ting, men vi diskuterer andre ting. Jeg tror mange prater mer sammen. Altså samtale, for å si det litt flåset, er redd for at fjernsynet på mange måter nok har samlet oss til et land og et folk, men samtidig hadde gjort oss til mer enkelte individer. For før gikk vi inn i huset åt en annen og drakk kaffe og pratet sammen. Når fjernsynet kom, så satt vi sammen og så på fjernsynet og så på pausesignaler og drakk kaffe åt, og så når fjernsynet stoppet, så gikk vi hjemme. Det er noe der, en tendens til at vi har vært mindre flinke til å samtale og drøfte vesentlige og uvesentlige ting. Det er en tendens til at vi stort sett bare snakker om været når vi råkes nå. Ja. Det er for at du hadde jo den samtalen rundt middagsbordet. Du hadde jeg vet jo, hjemme så kom naboen i tøflene og banket på døra. Eller så sto han plutselig bare inn på stua. Og så var praten i gang. Ja, vi gikk i huset hos en annen. I dag kan du ikke gjøre det. Du må kakke på. En annen at du må nesten ha bedt om audiens 14 år på forhånd. Du får inntrykk av det som går. Det er naturligvis ikke slik, men vi har på mange måter privatisert tida vår. Det gjør dette her litt vanskelig. Det skal være vår tida? Ja. Ja. Og da passer kanskje med tema som vi diskuterte litt tidligere, postmodernismen. Ja. For du hadde noen innvendinger mot det, ja, så vidt jeg forstod. Du vet at de som vokste opp før oss, de, enten de tilhørte Arbeiderpartiet, eller de var Senterpartiminister, eller de var Kristelig Folkeparti-folk, og det kan være med flere partier, så hadde de en deltagelse i den sosialdemokratiske drømmen, at vi skal løfte fellesskapet.
Og når vi får dekt alles grunnleggende behov, så skal våre øvrige, det vi får av ressurser utover det, det skal vi bruke til kulturell aktivitet, til å bygge hverandre opp som medmennesker. Men i stedet så har vi da fått et inntrykk at vi bygger sotepalasser i Trysil. Nå vel, jeg skal ikke raljere over dem som gjør det, men det er noe pussig der altså. Det skal ikke, de midlene vi opparbeider skal ikke gå tilbake til samfunnet, de skal gå til oss. Vi har på mange privatisert oss, og dette med postmodernismen, jeg prøver å være litt sånn populistisk her, det populær, jeg skal prøve å popularisere stoffet. Denne fellesskapstenkningen om de store nasjonale og folkemessige prosjekter, de har det på mange måter i etterkrigstida, og særlig da i de siste 40 årene, vært løst opp i tesen om at hvert enkelt menneske skal realisere seg selv, at det er viktig at den enkeltes lykke skal være akkurat slik som den enkelte ønsker det. Det skal være minst mulig bånd, altså en veldig sterk opptatthet av enkeltindividets rettigheter. Vi snakker mye om personrettede rettigheter, men vi snakker praktisk talt ingenting om husholdning lenger. En husholdning, det er et lite fellesskap hvor noen helte sammen. Når jeg vokste opp, var det fortsatt en del tanter, som naturligvis ikke var i slekt med oss. Det var da gjerne enslige eldre kvinner, gjerne litt eldre kvinner, som gikk og hjertet til og var støttehusmor eller støttebestemor og tok seg av noen unger i perioder, kanskje gjorde dem litt arbeid i garn. Og så var det var altså en annen omgangsform, og det var alltid noen plasser for dem som ikke hadde sin egen plass. I dag får jeg inntrykk til at utenforskapet blir både mer utpreget og mer usynlig. For at vi har et samfunn hvor vi er blitt moderne alle mann på en måte. Vi reiser mye. Vi går ikke til naboen og drikker kaffe, men vi setter oss i bilen og kjører 20 mil for å være lag med når vi har lyst til å se. Det er noen dilemmaer der altså. Og jeg sier det at vi ikke skal kjøre 20 mil, men det hadde kanskje vært mindre ressursøden og gått litt oftere til naboen. Og jeg sier det også åt meg selv. Slik er det. Og vi påvirkes av noen samfunnstrender som jeg synes er så tydeligere i dag. Og det er en del debattanter i samfunnet som begynner å se på dette at vi faktisk er avhengig av hverandre. Engelskmenn har et artig uttrykk som jeg har vært begeistret for. Det har vært interdependent, gjensidig avhengig. Jeg tror det er gærlig å være litt avhengig når det beror på gjensidighet. Har vi vært mer sårbare når vi har fokusert så mye på individet? Mister vi en del til sikkerhetsnettet? Jeg er redd for det. Jeg er ganske rimelig sikker på at det moderne, digitaliserte samfunnet er veldig sårbart for det jeg kunne kalle ulike former for sabotasje. Hva enten det nå er naturskapt eller det er menneskeskapt. For det skal ikke mer til enn å rigge ned nettet. Så får du ikke kjøpt bare i butikken. Bare for å ta et eksempel. Og vi har ikke, når alle skal være i lønnet arbeid, så har vi ingen ressurs som kan flyttes hit til en plutselig oppgave. Naturligvis, styrken i det ligger at alle har, eller nesten alle har, sikkerhet for egen økonomi. Men hvor mye verdt er det den dagen det ikke finnes varer å få i butikken? Det er noen dilemmaer der, altså jeg er redd for at vårt samfunn blir ganske sårbart. Bare å se på kraftforsyningen. Den er sentralt styrt, og jeg er redd for at det er litt for mulig å sabotere litt for store deler av det overordnede samfunnsfunksjonene våre. Og så blir det jo sånn da, når vi mister en del av nettverket rundt oss, så blir feilene vi gjør, den blir våre egne. Vi har ingen å feile sammen med. Nei, det kan være det. Altså, det er, når mange var fattige, det måtte være våre øyer. Når vi vokste opp, så var vi nok med vårdags øyer fattigene. Så var vi ikke relativt fattige.
Vi var mange som var i den situasjonen. I dag er det kanskje noen få som ikke har råd til å ha bil, for å ta et eksempel. Og da blir det en utenfor, og moderne fattigdom består i ikke, at du, ikke nødvendigvis at du mangler mat og klær, men at du ikke kan sende ungene dine med på det de andre ungene er med på i skolen og på skolefritida. Det er en følt, det blir et følt utenforskap som jeg er redd for. Vi må bruke mer ressurser på å fange opp. For det er ingen som skal være utenfor. Vi skal alle være med. Grunnen til at vi trekker frem det litt mørkere siden ved jula og livet generelt, at du ønsker å prate nettopp om det her. Du har nevnt litt om det, temaen tap og savn. Hvorfor er det at juletida bringer frem slike følelser? Jeg tror det har litt, har nok så mye med det at det er jo da fortsatt en familiehøgtida framfor noen. Du har fri for arbeid, mange har fri, og i alle fall noe mer fri enn ellers. Du får tid til å tenke, og kanskje blir en del tanker mer påtrengende enn ellers, og spesielt hvis du savner noe eller noen som du hadde før. Så kan selve savnet bli så følbart at det overskygger de gode mulighetene. Det er i alle fall påvist at i disse tider, likadan som om sommeren i ferietida, så er det noen som er ekstra, blir ekstra sårbare. Og jeg tror at du og jeg, som lever et rimelig godt liv, kan, hvis vi prøver å åpne våre, se at det er noen som trenger at vi ser dem. Og det kan være på mange måter vi kan vise dem. Det er, jo, mitt eget savn. I første julen så snakket vi litt, ikke for mye, men litt, slik at det var synlig og tydelig for oss som var til stes ved julemiddagen, om den som ikke var der lenger. Ja, for å pressere, du mistet dotteren din, ja. Og senere sønnen din. Sønnen var døde som voksen i sykdom. Og vi snakker om dem som ikke er med. Vi er opptatt av å minnes det gode. Så er vi opptatt av å gjøre de vonde minnene, for det er en del smerte, det er mye smerte i tap. Vi søker å bidra til at de vonde minnene kan bli historiske minner. Jeg tar et konkret eksempel med meg selv. Datteren min var en veldig god reisekamerat, og det var en periode hvor vi reiste en del til Vestlandet. Og en par plasser, blant annet borte i Hålå, borte i veien over ifra Vik i Sogn, over mot Voss, borte i Mørkdalen. Der var det Sæter, Gjøtsæter, og der litt fremme til Sæter var det noen digre steinblokker på en rane fremme veien. Der brukte vi å stoppe litt, og hun hadde sånt et utbytte av å klive opp på disse steinblokkene. Og vi pratet sammen, og vi klev litt lag. Jeg er forholdsvis lett til ben sendene, så jeg var med på det. Det er slike minner som er gode, bare så det, ikke noe spesielt, men det at det var et lystbetont møte. Og der har julemiddagen og andre middager og andre samarbeid en stor misjon for oss, det er å søke de lystbetonte samværa. De samværa som er ganske uforpliktende, men hvor vi er sammen bare for å nyte synet og hørselen av hverandre. Og det er en del som altså får gå med savnet av noen som de mister. Og det savnet er deres eget, og deres sørg er deres eget, og det skal tas på alvor, og vi skal aldri begynne å forlange at noen må begynne å reorientere deg. Men vi skal prøve å bidra til at vedkommende får en litt lettere vei inn på en orientering. For dem som var her, de er alltid en del av mitt liv. Men det er viktig, og ikke alltid, det er ikke alle dager det er like lett for meg heller, å gjøre minnet til historiske minner, og kunne minnes til gode. Når min beste voksenkontakt, sønnen min, men borte så er det en del vanskeligheter, men samtidig har jo mange gode minner.
Det å hjelpe hverandre til å reflektere over det gode, det tror jeg viktig. Hjelp til å fortsatt ha to unger i livet, og ha barnebarn rundt seg. Da første datteren vår døde, så ble nok far hennes en periode veldig opptatt av henne. Og så sier et av de andre døtrene åt meg, og det er hun som er lærer, og da lærte litt om pedagogikk allerede, og sa, men oss da, sa som lever, er du ikke glad i oss? Og det har bevisst gjort meg på at vi skal være takknemlige for, og det gjør vi når vi er sammen, de som er der. Hverandre, låt oss se hverandre så lenge vi er her. Og jeg er aldri vært noe flink til å gi folk positive ord. Men jeg har vært mer bevisst på at jeg av og til sier noe til noen som lever. Det er jo vakkert å snakke pent om dem som skal gravlegges, men det er mer nyttig for vedkommende å få høre det mens de lever. Og vi er faktisk, vi vokser opp i en periode, i en kultur hvor vi skulle ikke rose ungdom, og skulle ikke rose og så videre. Nei, da vi blir ikke stor på dem, vi får høre gode ord. Vi blir varme av det. Vi vekser vår medmenneskelighet når vi lærer å kunne gi hverandre gode ord. Det tror jeg er noe som jeg prøver på og bevisstgjøres på selv. Ifra alvorlige temaer som tap og savn, skal vi nå flytte oss over til noe langt mindre alvorlig, nemlig politikk. Men først så skal vi få litt mer julemusikk. Da jeg snakket med Ali Maren, som er redaktøren i Alvdal Midt i Verda, så var noe til det hun sa, at du har nærmest carte blanche til å fortelle historier i kommunestyret. Stemmer det? Jeg har noen gang spurt ordføreren, da sagt at jeg var forbud på å bli klubbe hvis jeg hadde gått for vidt. Jeg har visst ikke vært til klubbe enda. Men en annen morsom episode har hun jo hatt. Og ufrivillig morsomhet er kanskje den beste mora. Den siste var i siste formannskapsmøte. Eller var det forrige huset nå? Der kan gå det sånn. Der var det snakk om
om en dispensasjon fra reguleringsbestemmelsen. Og da ble det skrevet om det før, så dette faller med seg hva det gjelder. Det var bort på Sandtrøa, bort på plassa. Og så var det noe sånn og sånn, og litt forskjellig alt og frem, og så greide ikke bare meg når jeg fikk ordet, sa at det er jo interessant, sa jeg blant annet, at det, i min barndom var det sagt at dette var skrinneste rommet på plassa. Veldig lite bruk. Men det vokste opp en barneflokk der, og en barneflokk på 8. Far der, han fant ut dette var ikke noe å leve til, så han ble burreser borte i morgen. Og av de 8 ungene så var det 2 som ble 100 eller over 100. Den ene ble 106 år, og 2 andre ble for 90 og så videre. Og så snakkes det da, sa jeg, om ressurs, om betenkeligheten med å slippe til å gi gode anledning til å begynne med hårpleie der. Fordi at det skulle ikke være del av brukets ressurser. Brukets ressurser, sa jeg. Er ikke kjæringen en viktig ressurs på bruket, da, sa jeg. Er ikke hun kanskje viktigste ressursen på bruket? Det hadde vi litt moro til. Nei, da vi... Kanskje skal jeg ikke si for det. En skal jo naturligvis ikke misbruke sine meddebattanters tid. Men på andre siden er det viktig at vi refererer litt til samfunnet rundt oss, at vi ikke bare grever oss ned i den konkrete saks absoluthet, men at vi prøver å se sammenhenger som kanskje ikke ligger helt åpent i dagen i saksutredningen. Vi snakker jo mange ting i budsjettene, og spesielt i planarbeid. Det kan jo være... Vi får en del utfordringer med hytter og det som vi måtte kalle human møkk, det er håndteringen med den slags, det er ikke helt enkelt bestandig. Og av og til så kan den jo få lyst til å flire litt. Men vi skal jo prøve å være saklige, og våre vedtak skal kunne tåle en kritisk gjennomgang. Likevel så har det da vært slik at jeg har fått beskjed om at jeg har enda nytt å trakke for mye i salaten. De andre medlemmene i kommunestyret, hva synes du om det når du legger ut på sånne tangenter? Av og til er det moro. Jeg skal prøve å ikke la det gå ut over enkeltrepresentanter, selv om det kan hende jeg var uheldig med det også. Det kan jo være samme ganger at vi får luft til å slenge litt med leppa åt hverandre, og det er greit det så lenge vi tåler å bli svart. Og det er greit så lenge vi gjør det med at det ikke blir satirisk ment. Ifra nok så lenge siden var det en sak i kommunestyret. Den kommer jo at med 4 års mellomrom, det gjelder skjenke og salgsløyve for alkoholholdig drikkevare. Selv er jeg avholdsmann, og så er det partiet mitt restriktiv når det gjelder den slags. Men jeg har ikke stemt nei til alle løyver. Og Eion Rolf Langen, som er min partileder nå for tiden, er enig om at det er jo ikke det vi er ute etter, men det er å minimere skadevirkningen av forskjellig. Så var en søknad om skjenkeløyve borte med Bresjøen. Bresjøsetter, ja. Og der stod det i søknaden at det skulle skjenkes inne og på et inngjerdet område. Og da sa jeg at jeg går inn for å si ja til skjenkeløyve. Det foregår jo langt ifra Bibelen, sa jeg, og dessuten så foregår det innegjeldes. Den har vært sitert på flere anledninger til en viss humor. Til og med alvorlige saker kan ha nytte av at vi ikke bare ser alvor, for det kan bli gravalvor. Det må være litt rann av morosom himmel over livet. Øke det, skal jeg si, hevende nivå på samtalen og ha litt humor i det? Jeg mener det, og det er ikke bare meg som kan være humoristisk. Jeg synes nok kanskje at vi hadde litt frodigere i enkelte perioder enn i andre. Det kommer litt an på hvordan vi matcher hverandre. For det er disse her møtene hvor folk som har forskjellige meninger om en sak kan uttrykke den slik at det blir det ufrivillig komiske er den beste komikken, for å si det slik.
Og jeg har jo uttrykt meg klosset noen gang. Regnskapsføreren min kløpte ut et sitat i avisen med bildet av meg, og den tiden var jeg ung og hadde mye hår og rotete hår på hodet og stort og bustete skjegg. Og så stod det at Ønes hadde sagt at jeg må gjøre å bruke hodet og sunn fornuft. Vi skal lette de historiene fra kommunestyret ligge litt rann. Og bli litt mer seriøsatt. Det jeg lurer på er om du har noen saker som engasjerer deg mer enn andre. Etter mange år i kommunalpolitikk, og i fylkeskommunalpolitikk har jeg vært med, og har sett i landstyret eget parti, så ser jeg noe rart nå. Og det at jo høyere opp i systemet du kommer, desto større er tendensen, i alle fall i mitt blikk, til at du lekte med andres penger. Det som skjer i kommunen, det er forvaltning av det nære fellesskapsressurser. Det er fordeling av goder som angår naboen min, som angår vennene mine, som angår folk som ikke liker meg, og alle skal behandles likt, det vil si likeverdig, utifra behov. Jeg har fått økende respekt for den kommunalpolitiske virkeligheten. Og jeg har gjennom de tre siste ti årene lest det aller meste av det som kalles politiske, kommunalpolitiske papirer. Og jeg ser at vi har aldri ytt innbyggerne våre så mange og så store tjenester som i dag. Likevel så ser vi at noen sier at det er dette og hint skulle ha vært. Ja, det kan være mulig det. Men det aller meste ligger fast, og det vi kan pirke litt på, og som vi diskuterer i kommunestyret, det er da noen små rammemerkninger, noen små prosenter av det totale volum. Jeg tror vi har gjort det ansvarlig. Jeg tror alle mine politiske kolleger, de som i mange ting er enige med meg, så var som de som er uenige med meg i store og vesentlige saker, de tar dette på alvor. Og for meg har dette vært en utfordring. Jeg må skjerpe meg når jeg hører andres argumenter, for de er ofte gode. Begrunnelser for en mening som annet enn min er ofte god, og da må jeg enten justere min kurs, eller jeg må finne ut at min mening har enda bedre begrunnelser. Og det er ikke alltid at vi kan enes helt ut, men formannskapsmodellen gir oss mulighet til å komme frem til konsensus på ting der vi har mulighet til å finne felles løsninger. Og det er jo det beste, funksjonelt. Men det blir kanskje ikke så mye å profilere eget parti på, når vi går inn på løsninger som vi samler bredt flertall om. Nå skal det sies at Alvdal ser ut av å lykkes. Og vi prater jo litt om det med befolkningen i fjellregionen, og det generelle bildet at den går nedover. Det gjorde den i Alvdal også, frem til rundt 2000, men så stabiliserte den seg. Hvorfor det, tror du? Ja, der har vi filosofert litt en del til oss. Det blir på mange måter også et sosiologisk studium. Alderssammensetning, befolkningspyramiden og så videre. Nå vet vi at vi hadde en topp i folketallet da i forbindelse med kraftutbyggingen i begynnelsen av 70-årene. Og så fall folketallet ned til et nivå som lå litt under det man hadde like etter krigen, så vidt i husen. Og så er det som du sier, vi har en sånn liten variasjon på cirka 2450. Litt opp og litt ned år til år om annet. Og så har vi da nok så stort, nok så stabile barnekull nå. Og nabokommunene våre preges jo av stor andel eldre. Vi har også mye gammelt folk. Relativt lite og stadig mindre unger. Vi har relativt stabile og ganske solide barnekull. Og så kan jeg spørre seg, hvorfor er det slik?
Vi ser at Tynset, som er kommunesenteret, som er regionsenteret, som har mest folk, de har også sterkt fallende barnetall. På Tynset er det mest handel og kompetanse. Der er det bedrifter, kompetansebedrifter, snakk om sykehuset som en kompetansebedrift, og du har data, og du har regnskap, blant annet. Noen sier at det kan ha sammenheng, den der forskjellen på Alvedal og Tynset, er jo at i Alvedal er det mye, mye høyere industrifaktor. Kanskje er det så enkelt som at de som begynner arbeid i industrien, begynner gjerne noe yngre alder enn de som begynner på arbeid på sykehuset. Etablerer seg tidligere og får flere unger. Kanskje er det så enkelt. Det er fare for det at dette er en viss overforenkling, men alt om alt ser vi altså at vi har en til et distriktskommune vår god aldersspredning i folket. Og vi har god rekruttering til arbeidsplasser. Tidligere, for en 10 år siden, så hadde vi netto utpendling. Hovedsakelig til Tynset. I dag har vi ca. 50 flere innpendlere enn utpendlere. Og så sier jeg at ja, det er jo flatt i Sunnøfinden. Ja, Sunnøfinden er en stor arbeidsplass som har fått en del arbeidstakere som kommer fra andre bygder og som etter hvert kanskje har flyttet av der. Kanskje er det noe av forklaringen. Men Sunnøfinden er bare en av arbeidsplassene. Vi har mange gode industriarbeidsplasser, og vi har dyktige entreprenører. Det finnes i andre kommuner også, men antagelig er det større tyngde av den slags virksomhet i Alvdal enn i de fleste andre kommunene. Det som er utfordringen her er jo at like som kunnskap er ferskvare, så er også barn og nye barn ferskvare. Og det er viktig at vi tilbyr. Og da sier vi, som er i denne sammenhengen, Nordøstdalsregionen, at vi kan tilby et differensiert arbeidsmarked, tilby jobber av forskjellige slag, slik at folk som har lyst til å flytte hit, enten flytte hjemme eller komme hit, av andre grunner enn arbeidsplass, at de har mulighet til å finne arbeid både åt ho og han, som det som regel er. Og da er det viktig at det er mange slags arbeidsplasser, og at det er mange arbeidsplasser rundt omkring. Jeg mener at arbeidet vårt er overmåte viktig, så observerer jeg at noen mener vi har for dårlig næringskompetanse i kommunen. Det kan godt være rett det, men NHO sier at Alvdal er en av de beste kommunene å ha med å gjøre for næringslivet. Så noe må vi da ha gjort rett. Så skal vi da gjøre kommunen til en god kommune å bo i. Det vil si vi skal ha gode oppvekstmuligheter. Vi har nå bygd ei barneskole. Vi har en godt oppdatert ungdomsskole. På grunn av at vi fikk til ny barneskole, har vi også fått til idrettssal og kultursal. Så har vi en godt oppegående eldreomsorg. Og jeg mener at vi alt om alt har gjort mange grep for å gjøre Alvdal til en god bygd å bo i. Anten vi nå fortsetter som egen kommune, eller vi skulle bli en del av en større. Det er ikke avgjørende i denne sammenhengen. Vi skal ha et næringsliv, og vi skal ha en befolkningssammensetning, som vi skal legge til rette for en befolkningssammensetning, som gjør at alle, både unge og eldre, finner det interessant å være her. Vi skal fortsette å prate om Alvdal og politikk ganske snart, men først litt mer julemusikk.
vi var på tema Alvdal og politikken, og det som slår meg, det at Alvdal det en kommune der dere fete ting. Det i alle fall inntrykket som jeg har. De alvdølene som jeg kjenner og har snakket en del med, de har en slags fellesnevner, og det at de alle sta og bestemt. Det høres ut som en kilde til mye god uenighet der. Er det slik i Alvdal at dere mye uenige? Og er det bare en ulempe, eller finnes det noe en god side ved uenighet? Kjell Aukrust skriver av og til litt om uenighet og bygdekrangel mellom Alvdal og Tynset. Så var det ved et høve at ordføreren i Alvdal, jeg tror på den tiden var Svein Borkhus, og ordføreren på Tynset var enige om at vi måtte ikke bli for gode venner, for det markedsføring i uenighet. Slik kan det gå litt inna nå. Altså, vi tar ofte debatten åpent, og det, vi markedsfører forskjellig, og vi viser frem uenighet, men vi, i grove trekk, så respekterer vi vedtaket. Det prøver vi i alle fall å gjøre, og jeg ganske vant til å være mindretall, og ikke så helt uvant med å være den eneste i mindretall. Vi må forholde oss til at vi ikke får det som vi vil bestandig, men det er viktig at også det anliggende jeg og du har blir med i den potten som til slutt skal vurderes for å finne løsningen. Nei, vi tar åpne diskusjoner, og vi markedsfører nok en del uenighet, men vi får til ting, og jeg tror ikke det er så galt. Så uenigheten fostrer på en måte kreativiteten, det ulike syn og bringer frem det beste? Jeg får si det slik at kunnskap er altså ferskvare. Og der det tenkes for likt, der tenkes det, tror jeg, alt for lite. Jeg tror det er uenighet, eller det at forskjellige momenter dras inn på bordet, som gir mulighet til fremtidsrettet arbeid. Vi skal ikke være et museum, men vi skal ta vare på fortiden i et levende bruk. Og her er en del dilemmaer, og jeg har vel over tid kastet inn et bestemt tema om nettopp det. Det gjelder vernebestemmelsene rundt Jutelhugget. Og jeg sier at ingen kan nekte 50 mann å gå gjennom Jutelhugget hvis de ser at de går der hver sin tur, etter hverandre eller på siden av den andre, og tråkker dem også utover der. Durabli. Men hvis tre mann vil holde en konsert opp på kanten, så butter vi mot bestemmelsene, for det er organisert. Og jeg tror at vi må bryte en del gamle forestillinger, for eksempel disse her naturherlighetene våre, disse spesielle utsiktspunkter, de vernes, og vern har to hensikter. Det ene er å ta vare på herligheten, det andre er å gjøre herligheten tilgjengelig. Og på et eller annet tidspunkt kan de to hensynene krysses, hvor tilgjengeligheten, det at bruken blir så stor at det går utover det vi skal ta vare på. Og da tror jeg at vi kunne ha kommet frem til at vi burde ha fått mulighet til å kunne kommersialisere litt grann i Jutelhugget. Legge opp faste ruter og se at utenfor her får det ikke gå, men her kan det gå, og det kan betale litt for å gå der. Jeg arbeidet i Alta, som ung mann, som jeg sa. Da jeg var der, så ble det funnet et helleristningsfelt. Så bygde Alta museumsanlegg ved helleristningsfeltet. Der får du gå på gangveier, men du får ikke trakke ut på feltet, for hvis alle mann går og trakker på feltet, så trør du bort helleristningen. Jeg hadde ønsket at vi kunne komme dit hen, for eksempel i Jutelhugget, og gjort naturhelligheten tilgjengelig, men på en slik måte at den ikke ødelegges, og på en slik måte at det kan drype litt av det. For visuelle helligheter har en verdi utover det visuelle. Den har en verdi som kan gjøres som penger, det ser vi på Nordkapp. Det ser du ut i ingenting og betaler dyre dommer. Og på Trondtoppen skal det nesten ikke koste noen ting, og så hadde det vært 7 prestgjeld. Men er det ikke sånn at det er enkelte ting i naturen som du må ta vare på som det er? Det trenger, ja. Det trenger ikke å tilgjengeliggjøres alt. Noe må vernes totalt,
Men de tingene som vi har mulighet til å kombinere vern med økt bruk, der må vi bare etter hvert bli klar over at økt bruk fører til økt slitasje. Og for å ivareta det som kalles allemannsretten, som ikke er noen matrikkelrett, men som er allmennhetens rett til fri ferdsel i utmark, den må ikke uttåles, men den kan kompletteres og styrkes etter mitt skjønn ved at du på noen plasser gjør noen tiltak som gjør at du både gjør det tilgjengelig og gjør det bevart. Og når det gjelder utelogget, så er det snart bare slike gjeter som meg og noen til som greier å gå utover Gråpestensjålen der. Men det skulle jo være mulighet for flere å kunne gå for eksempel gjennom det, slik jeg ser det. Men her er det et av de tema som jeg av og til har luftet fram, men jeg har enda ikke fått gehør i høyreliggende politiske lag. Vi skal skifte litt tema, for du er medlem i KrF. Ja. Etter å få medlemmer kanskje, for at i det siste så har KrF gjort veldig dårlig på meningsmålingene, og valgresultatene har vært ganske laber. Hva er det som skjer med partiet? Nå må du som hører være klar over at jeg tilhører nok det som noen vil kalle venstresiden i partiet. Venstre og venstre, jeg hører til i samme tradisjon som Jon Lilletun og Knut Arild Hareide. Ja, jeg hører til i en annen tradisjon som er en tradisjon som er enda lengre. Jeg husker så vidt Erling Wikborg, som var en internasjonalt kjent forretningsadvokat før han ble Kristelig Folkeparti, man har satt på Stortinget. Og til og med han vegret seg mot å skulle kalles borgerlig. Han mente, og jeg mener, at Kristelig Folkeparti er best når det er et sosialradikalt parti. Vi er opptatt av at utifra vårt ståsted skal vi bidra til at flest mulig, helst alle som er i dette samfunnet, skal få realisere et godt liv. Og hva er da vårt utgangspunkt? Det er den etikk som vi leser ut av det kristne budskap. Det er ikke evangelisering vi driver i det politiske livet, men det er en konsekvens av vårt ståsted. Og der deler vi mange verdier med den moderne arbeiderbevegelsen. Så nei da, dårlige meningsmålinger, jeg synes ikke det er så rart, fordi at vi er blitt klemt opp i et selskap som påtvinger oss noen kompromisser. Politisk arbeid betyr at du må, for å nå frem så må du av og til inngå kompromisser, men jeg synes at de kompromissene jeg er med på kan bli vel kostbare etter hvert. Så er jeg ikke gått ut av partiet, jeg er vært for Kristelig Folkeparti. Per i dag er jeg i Kristelig Folkeparti i Alvdal og representerer Kristelig Folkeparti slik jeg oppfatter partiet her. Og vil gjøre det den perioden jeg har hatt. Kommer noen arvtagere innad i FRP? Nei, i KrF. Der hører vi at vi blir slått i hakken, men det er litt forskjellig. Nei, jeg vet ikke. Og jeg vet heller ikke hvor jeg er hen om 2 år. Politisk. Jeg får se om en får justert en god kurs til stortingsvalget. Mm. Det vil avgjøre mye. Det skjer mye interessant i det politiske liv. Det er bruk for alle i dette samfunnet, og det at vi har en stor partiflora er etter mitt skjønn en styrke og ikke en svakhet. Det er ikke, og det må vi ta hensyn til. Så vil det gå opp og ned med de små partiene, men det er viktig at flest mulig, helst alle, faktisk har et stemmeseddel de kan bruke. Det skal være noen som målbærer de forskjellige tilnærmingene til samfunnsutviklingen. Og der er jeg der jeg er i dag. Men jeg finner meg usedvanlig godt til rette med å drøfte, kanskje også diskutere ting, tema rundt egen bygd med folk i andre partier. Helt til slutt så skal vi litt tilbake til tidens tema, jula. Hva er det du ønsker deg under juletreet?
Jeg kunne ha ønsket meg innholdet virkelig gjort i salmen. Fred på jord, blant mennesker Guds velbehag. Vi vet, utifra vår tro, at menneskene har Guds velbehag. Men vi gjør så mye rart. Det står i en gammel skrift i Bibelen at Gud skapte mennesker slik de skulle være, men de finner på så mye rart. Det er min oversettelse i fagresk. Den ene, det er det store. Det andre er, jeg kunne ønske meg, for min egen del, at mine, de som betyr mest for meg, har det godt. At de som vokser opp, får mulighet og får finne frem til gode yrkesvalg. Jeg synes at ungdommene våre påtvinges yrkesvalgsretning for tidlig i skoledøpet. Selv gikk jeg gjennom gymnasiets engelsklinje, språklinje, faktisk fordi at jeg skaffet meg den bredeste allmennkunnskapen jeg på det tidspunktet kunne få. Jeg tror det er viktig at vi er et opplyst demokrati, og det betyr at hver enkelt av oss får bred innføring i hvordan samfunnet vårt er, og hvordan strømningen her er. Det andre er, så bittert det enn er, har ikke vi i Alvdal enda en makt å finne alle som trenger den ekstra hjelpen. Det må vi samarbeide om og gjøre, for noen er det som trenger mer enn det de kan gi. Men alle har noe å gi, så må vi da finne en måte hvor den enkelte, til og med den som må få hjelp til mesteparten, kan bli sett på som et puss i fellesskapet. Det ville være en immateriell gave under et juletre som peker oppover. Da gjenstår det bare for meg å takke deg, Arne Dagfinn, for at vi fikk komme inn i huset ditt, og for at du ville dele historiene dine med oss. Takk til deg, kjære lytter, for at du ville dele denne stunden med meg og Arne Dagfinn. Helt til slutt skal vi få med oss litt lokal musikk. For gruppa Berga Folkrock la for ikke så lenge seg ut sin nye EP Morsk på Spotify. Vi skal høre en låt fra denne EP-en. Dette er låta Fjellvåk.